Ok, da starter vi opp igjen. Det som temaet nå, det bevegelse I to dimensjoner. Og da må vi begynne med vektorregning. Og det vi har sett på så langt, det var bevegelse I en dimensjon. Det blir veldig lite spennende etter hvert, hvis man skal fortsette med det hele tiden. Så vi må hive på en dimensjon til. Da, har alle sammen hatt vektorregning før, eller? Kan alle som har hatt vektorregning rett opp hånda? Ja, det ser ut som... De fleste I hvert fall vet hva en vektor er. Ja, vi skal ikke gå så fryktelig avansert til verks, da. Men jeg tar noen av... Ta litt av det grunnleggende, så får vi en oppfriskning I hvert fall. Så det som kjennetegner en vektor, det at den har... den har en størrelse, men den har også en retning, da. Det I motsetning til en skalar. En skalar bare et vanlig tall, og det har kun størrelse. Som størrelse mener for eksempel noe sånt som 5 kilo. Det en skalar. Det har ingen retning. Mens for eksempel 5 meter nordover, det har både en størrelse som 5 meter, og en retning som nordover. Og den viktigste vektoren som vi skal bort til, det fart. Akselerasjon. Og etter hvert kraft. Alle de vektorene. Skalara, det da sånne ting som for eksempel masse, som jeg nevnte. Eller volym. Og energi også en skalar. Vi kommer et kvart til å komme til bevegelsesenergi, som da energi en ting har fordi den beveger seg. Det kan jo være fristende å tenke at det en vektor fordi det knyttet til bevegelse, men det det altså ikke. Vi kommer til å se det senere. Men bare husk på at en energi en skalar. Okay, så, for å gå tilbake til koordinatsystemet igjen. Så kan vi for eksempel beskrive en forflytning fra et punkt til et annet punkt, som en vektor. Slik. Og den forflytningen den består av en forflytning I y-retning. Sånn. Og sånn. Og den her forflytning I x-retning. Og de to tingene her kaller vi komponentene til forflytningen. Dette y-komponenten, og dette x-komponenten. Og dem trenger vi å kunne regne ut. Det vi gjør da, at vi må ha en vinkel her. Det to måter å gjøre på. Den ene måten at vi har en vinkel her. Så hvis vi kaller hele den tingen her for S, så forflytningen I x-retning, som gjerne også kalles Sx på den måten her. Det betyr x-komponenten av S. Den lik S kan kosinus den vinkelen der. Mens y-komponenten, som vi altså gjerne kaller SY, den da S gange sinus den vinkelen der. Dette kommer da naturligvis fra
definisjonene på de trigonometriske funksjonene på en rettvinklet trekant. Kan ta med dem også, kanskje. Hvis vi har en trekant, slik som den her. A, B og C, med en vinkel der. Så er det slik at sinus til den vinkelen, den er lik den delt på den. Mens kosinus til den vinkelen, lik den delt på den. Så det er det samme som vi gjør her da, egentlig. Hvis man flytter over A dit, så ser vi at det er det samme som det som vi har her. Vi skal finne den her, så bruker vi kosinus, og når vi skal finne den her, så bruker vi sinus. En annen måte å huske på det her, det er å huske på at når vinkelen er 0, da er kosinus 1, mens sinus 0. Så hvis vi ser hva som skjer når vinkelen er 0, da ligger da den pilen her bortover slik, og da er da kosinus 1. Så det betyr at for å finne komponentene i den retningen, så må vi bruke kosinus. Mens når vinkelen er 0, så er sinus lik 0, og komponenten i den retningen er også lik 0. Så det gir på en måte mening. Ja. Det er greit, André. Når jeg selv gikk på forelesninger, det er ikke så mange år siden, så synes jeg alltid det var litt irriterende når forelesere stilte spørsmål, for det var liksom, først var det ikke eller åpenbart da, om det var meningen at man skulle svare, eller om det var et retorisk spørsmål. Og så, når ingen svarte, så ble det liksom litt sånn pinlig stillhet, og så var det på en måte for sent å svare da. Så det ble alltid litt så vanskelig, men jeg merker meg at jeg gjør det jo samme selv når jeg foreleser. Men det er altså helt greit å svare. Av og til vil jeg kanskje insistere på et svar, men da skal jeg sørge for å insistere, så. Ok, det vi kan gjøre videre er at vi kan sjekke at det her funker, eller at det her stemmer. Ved å bruke Pythagoras læresetning til å finne avstanden mellom de to punktene, slik som vi gjorde i sted. Så vet vi at den avstanden, den skal vi kunne skrive som delta x er andre, pluss delta y er andre. Slik som her. Og hvis vi setter inn, så ser vi at det her blir s i andre gange kosinus i andre til den vinkelen, pluss sinus i andre til den samme vinkelen. Hvis vi setter inn og løser opp parentesen. Og da vet vi jo at kosinus i andre pluss sinus i andre, det er alltid lik 1. Det er alltid lik 1. Så det her er lik, altså det så vi altså igjen med kvadratrot av s i andre, som er s. Så da har vi altså vist at s er lik s. Ja, det er jo gunstig. Det ville vært lite bra hvis vi fikk noe annet. Så det var altså forflytning som en vektor, og vi dekomponerte den. Det som kanskje er mer vanlig å gjøre, eller som vi kommer til å gjøre oftere, det er at vi kommer til å bruke fartsvektoren og dekomponere den. Så hvis vi har en eller annen fart, da, ja, vektorer skriver gjerne slik, det var det jeg nevnte forrige time, at jeg skriver ofte vektorer med pil over, mens gjennomsnitt hadde en strek over. Så, på alle samme måte, så har vi at x-komponenten av farten, den er da farta gange kosinusvinkel, og y-komponenten av farten er farta gange sinusvinkel. Da ser vi at når jeg skriver v slik som her, da mener du vanligvis lengden av denne her vektoren. En annen måte å skrive det på er at v
eller absolutt verdien av den vektoren. Streker der betyr absolutt verdi. Det som litt viktig å passe på, at man må aldri skrive at en vektor lik en skalar, for det går ikke an. En vektor har en retning, og en skalar har ikke en retning. Så hvis du passer på det, så det i hvert fall mer sannsynlig at det man gjør blir riktig. Akkurat på samme måte som for forflytning, så har vi at absoluttverdien av farten, den x-komponenten av farten i andre, pluss y-komponenten av farten i andre, og så kvadratrotet av det der. Og hvis vi skulle finne på å ta med bevegelse i tre dimensjoner, så er det bare å slenge på en ekstra komponent inne i kvadratrotet her nå. Pythagoras teorem funker i et vilkårlig antall dimensjoner. Okay, jeg skal ta et eksempel. En golfball blir slått ut med en fart på 30 meter i sekunde og en vinkel på 34 grader. Slik. Så V er lik 30 meter per sekunde, 30 meter per sekunde og vinkelen tettet. Det er lik 34 grader. Når vi jobber med vinkler, så er det alltid viktig å passe på hva vinkelen er i forhold til. Pass på at det blir riktig. Her er vinkelen i forhold til bakken. Men det er sånn, også halvveis vanlig å snakke om vinkelen i forhold til rett opp. Jeg kommer litt an på problemet. Så det er viktig å passe på at det alltid blir riktig. Og at det blir konsistent gjennom oppgaven. Ok, sånn. Det vi ønsker å gjøre her er å finne komponentene til farta til denne golfballen. Så finn Vx og Vy. Vx, sa vi, den var absolutt verdien til farta, ganger kosinus til vinkelen. Og hvis vi setter inn 30 meter per sekund gange kosinus til 34 grader, så får vi 24,9 meter per sekund. Tilsvarende. Y-komponenten er farta ganger sinus til vinkelen. Som regner ut her, blir det 16,8 meter per sekund. Klassisk ting som går an å gjøre feil når man driver med trigonometriske funksjoner, er at kalkulatoren er satt på enten grader eller radianer, og at den står på feil ting. Av og til så kan det være lett å oppdage hvis du får verdier som helt åpenbart må være feil. Og av og til kan det være vanskelig å oppdage, fordi du får tilfeldigvis verdier som ligger veldig nært det du skal få. Så det er viktig å passe på. Okay. Ja. Ok, så, som jeg sa, akselerasjon er også en vektor. Så for å ta enda et eksempel fra boka, eller et modifisert eksempel fra boka. I fjor så tok jeg en del eksempler fra boka på tavla, og så tok jeg en del eksempler som jeg kom på selv. Og noen mente at eksempler fra boka var bra, og noen mente at det ikke var bra. Så en blanding må vel være greit nok, sikkert. Så det tror jeg at jeg kommer til å satse på i år også.
Ideen da at du skal kunne se på et eksempel som jeg har gjort, og så skal du kunne se hvordan boka gjør det, og sammenligne og kanskje få bedre forståelse. Mens argumentet til de andre var at eksempler fra boka, da bruker vi om igjen, eller bruker vi tid på noe som står I boka fra før. Så ja, jeg tror en blanding må være bra. Men hvis dere uenige med dem fra I fjor, så må dere bare si frem det selvfølgelig. Skjønn her. Vi skal forestille en vei. Da ser vi på en bil igjen. En bil kommer inn her med en fart. V0. I den retningen. Der V0 lik. Ja. 25 meter per sekund. Så kjører den gjennom svingen. Uten å bremse eller gasse eller noe som helst. Da kommer den ut her borte. Med en fart V1. Og V1. Det den absolutte verdi vi snakker om her. Den fortsatt. 25 meter per sekund. Da det slik at selv om farta, eller selv om absoluttverdien av farta fortsatt ensamme, så har vi hatt en akselerasjon her, fordi farta har endret seg. Fordi som vi sa, farta en vektor. På utgangspunktet så farta I den retningen. Mens etterpå så farta I den retningen. Så den har åpenbart endret seg. Så da. Fartsendringen vår. Og fartsendring også en vektor. Den da lik V1 minus V0. Og jeg skulle også si at jeg skulle finne akselerasjonen. Jeg mente å finne fartsendringen. Beklager. Ja, så for å finne den her, så gjør vi det samme som vi gjør vanligvis når vi legger sammen vektorer, eller trekker fra hverandre vektorer. Vi har V1, slik. Og så har vi minus V0. Så det blir da slik. Vi peker nedover, fordi det minus V0. Og den vi ønsker å finne, det endringen her. Så der skal stå V1. Og sånn. Så lengden av den her. Den da lik. Nå bruker vi Pythagoras læresetning til å legge sammen dem to. Så det altså da lik V1 I andre pluss V0 I andre. Som lik pluss 25 meter per sekund I andre. Og resultatet blir 35,4 meter per sekund. I tilfelle her så det lett å se retningen, fordi den der og den der begge to like lange. De 25 meter. Og 25 meter per sekund, og de står vinkelrett på hverandre. Så vi har en rett vinkel der. Det betyr at vi har en 45 grader vinkel der. Så det vi finner at når en bil kjører gjennom en sving på denne måten her, så selv om farten 25 meter I sekund både før og etterpå, så altså fartsendringen 35,4 meter per sekund. I den retningen der. Kanskje litt merkelig. Kanskje ikke. Sånn det I hvert fall. Skal vi se. Da skal vi se at alle de formlene som vi visste I forrige time, den kan vi også bruke på komponentform.
Så förra timmen så sa jag att farta är lik V0 plus A gånger T. Och jag sa att tillbakalagt distansen den var lik V0 gånger T plus en halv A T andra. Men når vi driver med bevegelse i to dimensjoner, det som så fint med å regne med vektorer og sånne ting, som vi gjør, at vi kan se på de to, se på x-retningen og y-retningen, helt uavhengig av hverandre. Slik at vi kan si at farta i x-retning er lik utgangsfarta i x-retning pluss akselerasjonen i x-retning ganger tida. Og farta i y-retning er lik utgangsfarta i y-retning pluss akselerasjon i y-retning ganger tid. Og tilsvarende forflytninga i x-retning er lik utgangsfart i x-retning ganger tid pluss en halv ganger akselerasjonen i x-retning gange tid i andra. Och tillsvarande för y. Klick. Här och det här kommer att vara eller kommer att visa vara väldigt händigt. Vi ska ta ett exempel. Vi har en ball igen. Og den ballen, den ligger på et bord, og så triller den mot kanten. Det for lite, eller? Kanskje litt lite? Det bare å si fra hvis jeg skal skrive større. Okay, så vi har en ball som ligger på kanten av et bord og triller mot kanten med en hastighet på 2 meter per sekund. Så den hastigheten er kun i x-retning. Den har ingen hastighet i y-retning på et tidspunkt her, fordi den beveger seg hverken opp eller ned. Bordet er 1 meter høyt. Så da spør vi, når den ballen her triller ut for kanten, Jeg må bare se hva jeg faktisk spør om. Hvor lang tid tar det før ballen treffer bakken, og hvor langt har det beveget seg bortover når den treffer bakken? Så. Ballen kommer antagelig til å gjøre noe sånt. Så vi lurer på. Hvor lang tid tar det her? Og hvor langt bort har den beveget seg når den treffer bakken? Så altså, hva er forflytningen bortover der? Da begynner vi med å regne ut hvor lang tid det tar. Og da trenger vi kun å se på bevegelse i opp- og nedretning. Det er det som er så gunstig, at vi trenger ikke tenke på at den har fart i den retningen der. Det spiller ingen rolle for oss akkurat nå. Det spiller en rolle senere, men foreløpig så vet vi at utgangsfarten, jeg skal se, kanskje jeg skal ha 0y. Ja, det er ikke farlig. Utgangsfarten i y-retning, den er 0, fordi ballen i utgangspunktet beveger seg bortover langs bordet, så den beveger seg hverken opp eller ned. Og akselerasjonen i y-retning, det er jo da tyngdekraften som står for,
efter att ballen har förlatt bordet när den är i fritt fall, så är det kun tyngdkraften som verkar. Så den är lik G. Vad den är då lik? Minus 9,81 meter per sekund. Grunden till att jag säger minus är för att det är nedover. Och det är vanligt att nedover är negativt och uppover är positivt. Om man väljer att regna på det med positiv acceleration är förstås en smaksak så länge man passar på att riktningen blir riktig. Men ja, det är grejt att ha ett system för det. Och så ser vi att utgångspositionen är 0. Mens positionen till backen är 1 meter längre ner. Så den blir då minus 1 meter. Ska vi se. Så det grejer att läsa notaterna mina. Så förflyttningen är alltså minus 1 meter. Får vi den ligningen här. Så kan vi stryka den minusen där mot den minusen där. Så får vi att T är lik kvadratrota av 2 delt på 9,81. Hvis vi regner ut det, så får vi 0,452 sekunder. Så da vet vi hvor lang tid tar det før ballen treffer bakken. Det andre vi skulle regne ut, det var hvor langt ballen bevegde seg i løpet av den tiden. Så altså hvor langt fra bordet vil den treffe. Og da må vi begynne å tenke på at den har en fart i x-retning. Men vi kan ignorere fullstendig at den har en fart i y-retning, og at den har en akselerasjon i y-retning. För den har ingen acceleration i x-riktning. Grunden till det ska vi komma tillbaka till när vi börjar med krafta i nästa vecka, men grunden är att det verkar en krafta i x-riktning. Vi ser bort från luftmotstånd som vi alltid gör. Den enda krafta som verkar på ballen medan den är lyftad, det är tyngdkraften och den verkar rätt nedover. Så därför har vi att farta i x-riktning. Den är 2 meter per sekund. Ja, det kommer den till att fortsätta vara. Helt ballen treffer bakken, og for så vidt også etterpå, for den kommer til å sprette bortover og fortsette. Så det veldig lett. Finn bevegelsen i x-retning. Den er bare farta i x-retning ganger 10, så altså 2 meter per sekund ganger 0,452 sekunder. Som blir 0,904 meter. Ja, når man skal oppgi det her som et endelig svar, så kan det være tilstrekkelig egentlig å si 0,9 meter med et gjeldende siffer, fordi vi hadde et gjeldende siffer der og et gjeldende siffer der. Og det samme gjelder for så vidt her borte. Ja, man sier 0,45 eller 0,5, det spiller ikke så fryktelig stor rolle. Som dere kanskje oppdager, så er jeg ikke så fryktelig flink på det her selv. Og jeg slurvet alltid med det her når jeg var student, og folk sa alltid at det var viktig med gjeldende siffer, og man kunne miste poeng hvis man hadde feil antall gjeldende siffer og så videre, men jeg må bare innrømme at jeg tar det ikke så fryktelig seriøst. Og siden jeg som skal rette eksamen, så er det også opp til dere om dere vil ta det fryktelig seriøst. Så ikke oppgi 20 gjeldende siffer hvis dere har ingen i svaret, men så lenge det er liksom innenfor 2-3 i riktig retning, eller helst i retning av flere, så er det vel greit nok. Får vi bare håpe at jeg ikke har en ulykke eller et eller annet før eksamen, så noen andre må rette den. Bare sjekke klokka igjen. Ja. Her ser jeg ut til å gå akkurat her. Er det spørsmål? Nei. Ok. Ja. Neste tema er skråttkast. Det här är för så ett det är väl säkert ett skrottkast där eller mer ett flatt kast. Så skrottkast.
En så akkurat at de burde kanskje ikke disse andre forelesere og administrasjonen og sånne ting når det står en fyr og filmer. Men jeg får håpe ingen gidder å sette seg ned og se gjennom alt det her nå. Ok, så i et skråttkast så har vi. Ja, det som for eksempel i sted, når jeg snakket om at vi har en golfball som blir slått ut med en eller annen vinkel oppover og en eller annen fart, så regner vi ut komponentene. Ja, det er egentlig det som essensielt er et skråttkast, at et eller annet blir kastet skrått vanligvis oppover, men av og til nedover. Og da har vi en Vx, som altså er vil være den samme vanligvis som utgangsfarten, på grunn av det jeg sa. Om at det er kun tyngdekraften som virker når ballen er i luften. Så når jeg kaster den her, sånn. Så lenge den er i luften, så er det kun tyngdekraften som virker. Sånn at farten i opp- og nedretning, den vil jo åpenbart endre seg. Fordi i utgangspunktet så hadde den fart oppover. Etter hvert fikk den fart ja, på toppen, så hadde den ingen fart oppover og ned. Og etter hvert fikk den fart nedover. Så den vil åpenbart endre seg på grunn av tyngdekraften. Mens farten i x-retning, hvis vi ser bort fra utmosen, den vil være den samme hele tiden. Så Vx vil alltid være det samme som utgangsfarten i x-retning. Den vil holde seg konstant i et godt kast. Og den er da også lik V0 ganger cosinus theta. Siden farten vil være konstant, så vil posisjonen i et godt kast være lik den farten der. Gang til. Om du kaller den der V0x eller Vx, det spiller egentlig ingen rolle. Så der har vi det vi trenger å vite i x-retning. I y-retning så er det litt mer komplisert, for der har vi som sagt tyngdekraft. Så der har vi at farten i y-retning, den vil da være lik utgangsfarten i y-retning minus g ganger t. Og da har jeg da sagt minus g, fordi den virker nedover, og utgangsfarten er vanligvis oppover. Om du, ja, om man foretrekker å si, eller å snu aksene, eller egentlig gjør som man vil, så spiller det ingen rolle. Poenget er at man må være konsistent, så lenge man driver med et stykke, så må man bruke samme fortegningskonvensjon hele tiden. Vanligvis er det liksom greit å vite, fordi det er lett å se om farten du regner ut får riktig retning. Da. Og posisjonen i retning, den blir da V0y ganger t minus en halv g t i andre. Ok. Det er det vi trenger for å kunne regne på et godt kast vanligvis. Så da kan vi returnere til den samme golfballen som vi hadde tidligere. Da regner vi ut at Vx var lik ja, eller V0x eventuelt, og at V0y det var en usedvanlig stygg y. Den er lik ja, det var en golfball vi hadde for et kvarters tid siden, der jeg sa at utgangshastigheten den var 30 meter per sekund, var det vel sånn? Så regner vi ut x-komponenten og y-komponenten, og vi husker at vinkelen var 34 grader. Vi trengte vinkelen for å regne ut. Ja. Ups. Skal være sånn, ja. Forklager. Ok, så da kan vi spørre hvor høyt kommer den golfballen her til å gå, og hvor langt kommer den golfballen her til å gå.
Ok. Hvor høyt den går? Måten vi finner på er at vi vet at når vi kaster en ting, når den er på toppen, da er farten i retning 0. I utgangspunktet så har den fart oppover, og så stopper den, og i et bittelitt øyeblikk så har den fart i retning som er lik 0, og så får den fart i retning som går nedover. Så opp, stoppe, og så ned igjen. Det er ikke så lett å se, men det er det som skjer. Så måten vi regner ut hvor høyt en ting går på når den blir kastet oppover, det er å finne ut hvor lang tid tar det før farten i retning har blitt 0. Så farten i y-retning, den er v0y minus g ganger t. Ja, vi har tenkt å sette det her lik 0, og da får vi en ligning som vi kan løse for å finne tida. Så vi flytter den der over dit, så deler vi på g, så finner vi at tida er lik v0y delt på g. Og v0y var 16,8 meter per sekund. G er 9,81 meter per sekund i andre. Og svaret blir 1,71 sekund. Så da har vi funnet hvor lang tid det tar før den er på toppen. Og så må vi finne gjennomsnittsfarten. Gjennomsnittsfarten i y-retning fra ballen blir slått og til den er på toppen av banen. Den er da, så har vi utgangsfarten som var 16,8 meter per sekund pluss farten på toppen. Den sa jeg var 0 meter per sekund delt på 2. Det blir 8,4 meter per sekund. Så det er gjennomsnittsfarten fra den blir slått ut og til den er på det høyeste punktet. Og da kan vi finne y, posisjonen i det høyeste punktet, eller ja, h, eller hva man skal kalle det. Den er da lik denne gjennomsnittsfarten ganger tida det tar å komme dit. Og den er, skal vi se, tida er 1,71 sekund, og gjennomsnittsfarten er det der. Svaret blir 14,4 meter. Og jeg ser at enheten stemmer. Vi har meter per sekund her, og gang med sekund, så får vi meter. Så da har vi regnet ut hvor høyt ballen går. Og så ønsker vi å finne hvor langt ballen går. Da er det slik da, at akkurat i tilfellet her, så er det veldig greit, fordi den ballen her kommer til å bruke nøyaktig like lang tid fra toppen og ned, som den brukte fra nede og opp. Så det betyr at på hele, og grunnen til det er at det er bare tyngdekraften som virker hele veien, så tida det tar for tyngdekraften å stoppe ballen fra den farten den hadde oppover til null, er den samme som du vil ta for tyngdekraften og gi ballen den fra null, gi den samme farten på vei nedover. Fartsendringen i de to tidsrommene er den samme, bare retningen er motsatt. Så tida blir altså dobbelt så lang tid som det tar å komme til toppen. Så, når vi skal finne hvor langt ja, vi kan kalle det T1 da. Så er den 2 ganger den tida vi fant i sted.
Så da blir det en 3,42 sekund. Og så sa jeg at vi hadde, når vi har med skuddkast å gjøre, så har vi konstant fart i x-retning, fordi det virker ingen krefter i x-retning. Vi skal komme tilbake til mer med det her med krefter i neste uke. Men i hvert fall, konstant fart i x-retning. Så det betyr at forflytningen i x-retning, den da lik farta i x-retning, ganger den her tida som vi tar før banen lander. Og farta i x-retning, den var 24,9 meter per sekund. Skal vi se. Så når vi regner ut det her, så får vi da 85,2 meter per sekund. Nei, 85,2 meter. Så den golfballen her, som ble slått ut med fart på 30 meter i sekundet og en vinkel på 34 grader, den vil gå 14,4 meter opp i lufta før den begynner å gå ned igjen. Og den vil gå 85,2 meter før den treffer bakken. Så det var et klassisk eksempel på et skottkast. Skal vi se om vi rekker litt til, eller? Nei. Da klokka 13.57, og neste eksempel tar litt lengre tid, så da tror jeg vi bare stopper der. Da fortsetter vi med krefter og den type ting i neste uke. Og husk, i neste uke så har vi byttet rom, så på torsdag kommer vi til å være i R7.